bring the action. When you have us in the club, shake that ass for me, shake that ass for me. On the other side of the street I knew, stood a girl that looked like you. Ja, velkommen til en ny video. Hallo alle mine flotte, kjære ungdom som følger meg. Ungdom, når begynte jeg med det? Hallo, alle mine bæsjebleier! Hello, everyone! Everyone, hello! Hjertelig velkommen til en splitter ny video her på min kanal, sa alle sammen tilbake i 2014. Denne videoen her er tilegnet dere jenter som følger meg. Dere gutter er selvfølgelig også hjertelig velkommen til å høre på jentene mines mensenhistorier, så ja. Men i dag så skal vi lese opp deres kleineste mensenhistorier. Jeg vil bare si at jeg har gjort en video som det her før, og den digga dere. Og så har jeg sett at det er flere ut... Oh my god! Men i svarte måtte dette komme nå. Og så har jeg sett at det er andre YouTubere som også gjør dette her. Noe jeg synes er kjempefint. Men, jeg har ikke fått disse kommentarene, men jeg har sett at de andre jentene som har laget denne videoen her har fått sånne kommentarer. Og der er det folk som sier at de synes det er dumt at man skal tabubelegge mensen på denne måten her, og si at mensen er kleint. Kan man ha litt humor igjen, er du grei? Jeg synes ikke mensen er kleint, og jeg også jobber for at mensen ikke skal være kleint. Derfor så lager jeg disse videoene her for å fortelle allmennheten at problemene du sitter med, som du føler på, som du har gått igjennom på grunn av mensen, det er vanlig. Mange opplever akkurat det samme som deg, derfor blir disse videoene her laget. Og det er gøy. Det er gøy å le litt av. Er vi klare til å lese opp litt kleine mensenproblemer? I think so. Rull. Danset så mye, så jeg må bare ha opp vinduet litt. Jeg satt i timen, og så blødde jeg gjennom på stolen. Det var ikke min stol. Jeg prøvde å tørke det av, men fikk det ikke til. Endte opp med å sette meg på foten. Da det ble friminutt, og jeg skulle reise meg, fikk jeg kramp i foten, og fikk ikke til å gå på den. Endte opp med at jeg måtte hinke meg til helsesøster, og videre ble jeg hentet av mamma. Jeg lurer på hvor mange historier det finnes der ute av jenter som blør igjennom. Og hva er det panikktiltaket man gjør da, for at ingen skal se at du har blødd igjennom? Jeg må bare ta med den her, fordi jeg var hos Camilla da jeg skrev denne her storyen om at dere skulle skrive ned mensenhistorier. Og da skrev Camilla, jeg blødde gjennom i morgenmøtet på Santa Lucia i 7. klasse. Og så fortalte hun meg resten av historien, og så... Jeg må bare fortelle, jeg synes det var så gøy. Så sa hun bare, det var ikke noe big deal, men så sa hun bare sånn, ja, og så etter de hadde vært ferdig med morgenmøtet, så hadde hun reist seg opp, og så hadde noen av guttene i klassen gått bort dit hun hadde sittet og sagt sånn, hvem er det som har sørt maling her, rødmaling? Og da hadde Camilla skjønt, og så hadde hun sett ned, og så hadde det bare rent masse blod nedover lårene hennes, stakker. Og det endte opp med at hun sykemeldte seg selv fra skolen en uke, fordi hun ble så flau. Og så var det noen av jentene som hadde kommet til henne og sagt sånn her, jeg så at det var mensen, men alle guttene trodde det var rødmaling, så det gjør ingenting, eller et eller annet sånt der. Og det var så gøy, jeg bare ser på meg lille uskyldige 7. klasse Camilla, som bare, uff, mensen er på gulvet, og så tror folk at det er maling. Ja, men det var jo bra det da, at folk trodde det var maling. Første gangen jeg hadde mensen var jeg på badeland, hadde i tampong, blødde gjennom. Ja, det kan skje, dessverre. Derfor så er det veldig viktig å tenke etter når man bader og man er en person som blør mye. Da er det viktig at man har en tjukkere eller en større tampong, og så at man bytter den oftere, så er du safe. Oh nei. Jeg blødde gjennom på stolen på skolen, og jeg måtte bli igjen etter skolen og vaske stolene. Stolene? Blødde du på flere stoler? Åh. Jeg overnattet med kjæresten min for første gang, 13 år, og jeg hadde på meg hvit pysjbukse. I tillegg var det første gangen. Heldigvis var han støttende på det og hjalp. Det er veldig bra å høre, fordi at hvertfall når man er 13 år, man får jo mensen i en veldig ung alder. De fleste, jeg var jo sent ute, jeg var jo nesten 16. Så jeg bare kan jo forestille meg hvordan det er å være 13 år og få mensen for første gang hos kjæresten sin, så man vil være så fin og kul for han. Så det er bra, gutta. Støttende gutter, heier vi frem. Jeg synes det var flaut da, men ikke nå. Jeg var på besøk hos kjæresten min på internatet, og så endte vi opp med å ha sex. Visste ikke at jeg hadde mensen, så jeg blødde på hele han. Kom blod på laken hans, og så kom kompisen hans inn før vi fikk byttet laken. Og en av guttene pointet det ut. Typen sa han hadde blødd fra en skade. Supportive boyfriends, we love them. We need them. Jeg blødde gjennom i sofaen hjemme. Jeg reiste meg, og det var en stor blodflekk der. Pappa satt i sofaen og bare, du har hatt et uheld.
Jeg gikk bare og la meg. Men det noen det trygt å blø gjennom foran, så det jo foreldre. De elsker deg uansett. De, selv om de synes du rar eller whatever, de elsker deg uansett, no matter what. Ja, det sånn man signer seg opp som forelder. Blødde ut senga til bestemor, nekta for at det var mensen, og sa det var sjokolade. Mye. Jeg ser også at det rødt, bestemor, men det sjokolade, det lover jeg deg. Dere søte, da. Fikk mensen mens vi hadde sex, blødde ut hele madrassen, og så kom mora inn når vi sto og vaska. Å, Gud. Hadde jeg hatt en veninne eller en lillesøster eller mammaen min eller whatever, om noen hadde mensen i senga mi, hadde ikke brydd meg et nugg. Det eneste var sånn, ja, da får jeg bare vaske det her da. Det er mest stress, liksom. Det ikke noe, mensen kommer og går. Det sånn det, liksom. Hvis det ikke var bind var når jeg fikk mensen, tok papir og blødde ut på skolen. Altså, hvor disse lærerne her når man ikke vet hva bind er? Hvor viktig er, altså, kvinnehelse? Så viktig. Jeg blir irritert. Skulle dra ned buksa fordi den var for langt opp i skrittet. Fikk blod på hendene. Ja, da mensen her. Hello. Velkommen. Her en tren. Kom. Mensa i pappas truse. Ufta. Og så får man panikk, ikke sant? Fordi man gjerne ung, og så vet man ikke hvordan man vasker klær. Og så det sånn med nissevalte. Så det sikkert mange som ender opp med å kaste den trusa, ikke sant? Fordi alt mye bedre enn å faktisk vise at, se, jeg har mensa i denne trusa her. Og sånn tror jeg det for yngre gutter også, når det kommer til sperm og sånn. Første gang de runker og får panikk, så kaster de hele trusa eller prøver iherdig å vaske det selv, fordi de ikke vil at noen skal oppdage det. Uff, jeg får så vondt av dere. Men et triks da. Spør mamsen eller papsen, eller hvem det nå enn som har omsorg for dere. Spør om de kan lære deg å vaske klær, så slipper dere det stresset der, for jeg vet at det noen der ute. Her, vet du. Fikk mensen for første gang på barneskolen, måtte late som jeg hadde satt meg i maling. Her det enda en malingshistorie. Bra! Hvis dere synes det pinlig å si at det mensen, da skyld på rødmaling. På skolen hadde hatt vondt i magen, og så var det friminutt, og en gutt sa, oi, du blør. Ja, men det bra at noen sier fra. Altså, det verste jeg vet, det sånn her, hvis man går rundt med en bus eller noe i det offentlige, så det ingen som sier noe. Du går med vennene, så ingen som sier noe. Det sånn, det bra at en ser det og sier det, sånn at du slipper å vise deg for alle med den busa i nesa, liksom. Så det jo sånn sett, så ja, det flaut at han så det, men det hadde jo sikkert vært pinligere hvis alle hadde sett det, da. Vi skulle danse wop, wap, wap. På skolen så en gutt i klassen min at jeg hadde blødd igjennom. Det alltid guttene som merker det, typisk det, de som ikke har det selv. De synes det gøy å lere det. Håndballcup, jeg hadde mensen og fikk ikke byttet bind og mistet det på banen foran alle. Blødde igjennom første gangen jeg fikk mensen, var på en båttur med skolen og turte ikke si fra til noen. Blødde masse og ble hentet fra båten i veninnas hvite Tesla. Typisk det at veninna di har en hvit Tesla første gang du blør igjennom. Fikk mensen mens han fingret meg. Det typisk det, som om de slår hull på en eller annen boble eller noe. Hysj! Oh, it's corona time. It's corona time right now. Mobil. Jeg var i bursdag på slutten av mensen, så hadde jeg bare tatt et trusinnlegg på, men jeg blør så sinnssykt mye, og det tenkte jeg ikke på. Så jeg satt meg ned i sofaen deres, satt der i 5 minutter, så gikk jeg en til godteri, og når jeg kom tilbake så jeg at det var blod på sofaen. Lata som jeg skulle på do, hentet et vått papir og prøvde å få vekk flekken og putta puta over. Beige sofa. Det der sånn der greie som man gjør veldig ofte da man litt yngre, sånn putte bare puta over, så får de heller reagere på det når du ikke der. Det mye bedre. Jeg kan finne på å gjøre det. Blødde gjennom når jeg var med crushet. Heldigvis hadde jeg lang jakke. God is with you. På hyttetur med veninne, null bind eller tampong. Nærmeste butikk var 15 min i båt unna. Går det nå å få det på noe verre tidspunkt? Vel, fikk min første mens i en zipline. Heldigvis blødde jeg ikke gjennom. Åh, zipline. Jeg har alltid hatt så lyst til å prøve zipline. Så litt kult, det kul historie å si jeg fikk min første mens i en zipline. Jeg hadde mensen og gikk på do, men når broren min skulle på do senere, kommer han inn på rommet mitt og sier jeg må lære meg å trekke ned doen, og jeg skjønte ikke hva han mente. Men da jeg gikk inn på doen, så jeg at det var blod i doen som ikke hadde blitt trekt ned. Jævlig kleint. Neida. Om man blør igjennom hjemme, eller om man legger igjen, glemmer å legge igjen, fjerne eller kaste tampong med blod på, hvis man hjemme og noen ser, så det sånn... Ja, søstre da, mensen, hva det noe mer du lurer på? Fikk det på skolen, så måtte læreren min hjelpe meg. Mye kleinere enn hvordan det høres. Det kan jeg forstå, fordi at lærere liksom sånn... Jeg husker jo det, når jeg var liten og så en lærer på butikken, så var det sånn, man har et så rart forhold til lærere. Det sånn, lærere skal bare lære deg ting, du skal liksom ikke... Altså sånn, de jo veldig mye mer enn det, men det veldig vanskelig for mange ungdom å knytte et bånd til læreren sin. Jeg hadde et dårlig bånd, så å si, med alle lærerne mine. Noen hadde jeg bra bånd med, men så hvis en av de skulle være sånn snille og hjelpe meg. Jeg hadde aldri sett for meg at de skulle hjelpet meg med mensen, liksom. Selv om det kjempebra, og jeg synes det fint at de gjør det, fordi at det en voksenrolle i ditt liv som skal være trygg, og, men jeg skjønner jo at det
kan være flaut för att du har ikke det bondet med läraren din på något sätt och då ja, det bra det ordnade sig i alla fall. Fick min första mens där jag skulle på kino, fick panik och sa det till mamma med en gång och hon ropte högt: "Har du fått besök av tante Rö?" Åh fy fan. Mødras, det mulig? Eier ingen skam du har? Jeg kan se på meg at jeg blir sånn bestemor. Jeg gir mye faen nå, men tenk så mye faen jeg gir når jeg blir bestemor. Åh, men jenta min, velkommen! Kom til å skrive henne på Facebook. Barnebarnet mitt har fått sin første mens. Her bildet. For mine barns skyld. Så håper jeg at jeg aldri får barn. For de kommer til å gå gjennom mye flaut, for å si sånn. Yes, dere, men det var videoen. Det var mange flere som hadde skrevet, så hvis dere vil ha en del tre, altså enda en del, så gjerne si fra. Jeg synes det gøy å lese opp historiene deres, så vil jeg gjerne fortsette med det. Så gjerne skriv i kommentarfeltet om dere vil ha en del til. Så håper jeg i hvert fall at dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp, og så snakkes vi i neste video. Hei da!